Hjertelig velkommen til Berlevåg. Kommunen der havna som vi ser bak meg er det viktigste vi har. Det er fiske og fiskeindustri. Og det har vært et kjempegodt år for begge delene. Fiskerne har fisket mye og levert mye til fiskeindustrien som har fått masse produksjon. Og så har vi jo natur da, i søkk og kav og by på en kommune med 1122 kvadratkilometer der vi er bosatt på bare bitte litt rand av det. Vi har for eksempel Tanahorn som er vårt eget nordkapp. Det er, kjører et stykke vestover, og så er det en trekvarters tur opp. Så kan du få en kjempeutsikt innover Tanafjorden og utover Barentshavet. Så har vi Sandfjorden, som jeg vil karakterisere som Nord-Europas fineste sandstrand. Helt uten å overdrive. Badetemperaturer nevner vi ikke. Så har vi Perla, da, det lille fiskeværet Kongsfjord, hvor det bor en ca. 30-35 innbyggere. Kongsfjord ble ikke brent under krigen, sånn som resten av kommunen ble. Så der er det bebyggelse fra før krigen og frem til i dag. Jeg må jo ikke glemme å nevne det aller beste ved Berlevåg, som er folket. En hjertevarme du kan lete lenge etter. De er gjestfri så det holder, og alle sammen blir godt imottatt og tatt vare på. Det er et trygt lite samfunn, vel 1000 innbyggere. Å være småbarnsforeldre her, det er veldig lettvint. Tidsklemma er jo i fremmedordboka vår. Når vi bruker 10 minutter på jobb, og da har vi vært innom barnehagen med ungene nå, så har vi en kjempefordel der. Det er masse å delta på for både barn og unge. Vi har en veldig fin ungdomsklubb. Vi har masse aktiviteter for barn helt ned fra de kan jo gå. Så her er det virkelig for småbarnsforeldre å bosette seg. En kommune som ligger ytterst på Finnmarkskysten, den vil jo naturlig nok ha masse vinter. Og det har vi. Det er fine vintre. Det er tørt, det er sånn passelig kaldt, og det er hvitt. Det medfører også masse aktivitet. Vi kan gå på ski, vi kan kjøre scooter, og ikke minst vi kan kite. Med vindforholdene som er her i kommunen, så er det fantastiske forhold for kiting. Og derigjennom ble jo i år arrangert VM i langdistanskiting, som startet her i Berlevåg og endte opp i Vardø, en kommune helt øst på Varangerhalvøya. Så har vi jo mannskoret våre som virkelig satt Berlevåg på kartet for 10 år siden med filmen Heftig og begeistra. Men nå er Sangkraft Berlevåg etablert, og de har stiftet Finnmark Operakor. Et kor på mellom 25 og 30 korister, der 9 av kommunene i fylket er representert. Nå har jeg jo nevnt opp en masse positive ting om kommunen vår, og med alt det her så ønsker vi alle og enhver hjertelig velkommen til Berlevåg. Om du vil komme og besøke oss bare, eller om du har lyst til å flytte hit, søke på ledige stillinger, eller om du har lyst til å starte din egen bedrift her. Så alle er hjertelig velkommen, når som helst.